Hei, jeg heter Morten. Nå skal vi tegne en vær. Han bor her inne. Her inne bor Skjeggen. Og Skjeggen og jeg, vi er bestevenner. Nå skal vi forsøke å fange bevegelsene til Skjeggen. Han har noen veldig buskete kinn og noen fantastiske horn. Det andre hornet. Og så er det en masse kinnskjegg her. En masse ragg. Og så disse fine små ørene. Jeg tegner med raske streker for å prøve å fange bevegelsen til Skjeggen. Og blir det litt rart og skjevt, så gjør det ingenting. For her er det bare å tegne på. De vakre øyetegningene til Skjeggen her oppe. Og så er vi der. Ferdig. Du ser, jeg tegner ganske raskt. Og Skjeggen er fornøyd. En annen måte å fange Skjegget på er å male med pensel. Vi dypper penselen nedi og gjør noen raske tegninger med penselen. Og det går fort. Horna. Ut i ørene. Vi tegner gjennom mulen. Og ragget. Og gjennom de fine hornene. Når vi maler, så blir det glattere, det sklir lettere over arket, og vi får en mye tykkere strek. Da skjer det litt sånn magiske ting underveis, som ikke vi får med den enkle blyanten. Der. Skjeggen i dag ble lignet litt på en løve. Så plutselig så skjer det morsomme ting i tegningen. Ja, se her. Sånn ble mine tegninger. Dere ser den tykke penselstreken her. Og jeg tegner med penselen. Vi ser de flotte hornene, ragget på kinnene, og øyet her, og mulen. Her i midten, litt sånn sortere, og penselen blir litt sånn tykkere her i streken. Litt morsom og litt rar, og litt mer mystisk. Og her ute til venstre, så er det blyanttegningen. Litt tynnere strek, og jeg fikk litt fram de sinte øynene på Skjeggen når han ikke fikk mer havre. Det var mine tegninger. Nå skal dere få se noen bilder av sauer som andre kunstnere har laget.